Først takk til interpellanten som tar opp et svært viktig tema. Mye tyder på at Mattilsynet ikke i tilstrekkelig grad klarer å ivareta kontrollen med og oppfølging av dyrevelferden i landet. Dyrevernalliansen fremhever at Mattilsynets årsrapport 2010 viser at flere dyrevelferdsproblemer forsømmes og dermed eskalerer til kritiske nivå. Eksempel som kan trekkes frem i rapporten om overtallige reinsdyr på Finnmarksvidda er ett av flere som også interpellanten er sterkt opptatt av og har vist til her i dag. Dyrevernalliansen viser også til at av alle ressursene som Mattilsynets distriktskontor bruker på tilsyn i perioden fra 2006 til 2009, der gikk kun ca. 5% til tilsyn med dyrevern. Og Mattilsynet skriver også selv i årsrapporten at dyrevelferdssaker ofte er vanskelig og ressurskrevende. Og en forbedringspotensial det er nok helt klart her til stede. Høyre mener at personer som har dyr i sin varetekt skal ha kunnskap om dyrets atferdsbehov og dyrets krav til ernæring, sosiale og fysiske miljø. Dyr skal holdes i miljø som gir god livskvalitet, og funksjonsfriske dyr skal være en forutsetning for alle typer avl. Høyre la også frem i stortingsmelding om dyrehold og dyrevelferd, en stortingsmelding da vi satt i regjering. Der ble det skissert en etisk plattform og tydelige mål for norsk dyrevelferd, samtidig som vi la stor vekt på at dyr har egenverdi, og at håndtering av dyr skal skje med omsorg og respekt for dyrets egenart. Da Stortinget i 2009 behandlet lov om dyrevelferd, hadde regjeringen tatt ut formuleringer som sto i høringsforslaget om at dyr har egenverdi. Høyre fremmer derfor på nytt lovteksten i paragraf 3 om at dyr har egenverdi uavhengig av den nytteverdien de måtte ha for mennesker. Dyr skal behandles godt og beskyttes mot fare for unødige påkjenninger og belastninger. Høyres forslag fikk solid støtte i Stortinget. Vi foreslo også å utrede det å innføre en kompensasjonsordning til personer og organisasjoner som gjør samfunnsgagnlig arbeid i form av det å ta vare på forvillede og hjelpeløse dyr. Samtidig understreket vi at det måtte stilles romslige budsjettrammer til disposisjon for dyrevernsnemndene, slik at en god hyppighet av inspeksjon kan gjennomføres. Høyre mener også at det er riktig å lovfeste dyrevernsnemndene som en del av Mattilsynet, da det vil gi et bedre og mer samlet kontrollapparat. Høyre har et stort engasjement for at Mattilsynet skal være så sterkt at det på en god måte både kan forhindre, avdekke og følge opp dyretragedier. Problemet er at stadig flere spør seg om Mattilsynet lykkes, og om de utviser god skjønn i sitt virke. Et nytt eksempel er en sak om avvikling av et dyrehold på Høynes i Nordborge. I Lofotposten 19. april fremgikk det at en gårdbruker ble pålagt å avvikle dyreholdet i løpet av 15. april, men han rettet seg ikke etter pålegget. Han viste derimot til at det er fullstendig uetisk og umoralsk å avlive høydrektige sauer, og at drektige dyr heller ikke skal transporteres i ukene omkring lamming. Til tross for dette så aksjonerte Mattilsynet, og 300 sauer ble sendt til Horns slakteri. Lofotposten skriver at de er kjent med at flere av disse sauene skal ha lammet om natta på slakteriet. Dyrevelferdspolitikken og rovdyrspolitikken henger sterkt sammen, og Stortinget har allerede vedtatt at det skal være plass til både husdyr og rovdyr innenfor de områder hvor det er vedtatt at Norge skal tillate rovdyr. Det vi imidlertid ser er at regjeringen ikke følger opp med erstatning og kompensasjon. Høyre mener at inngripende vedtak om beiterestriksjoner med nedslakting av dyr eller forbud mot å sende dyr på beite må gi dyreeier rett til full kompensasjon, og vi er sterkt uenig i at dyreeiers rett til kompensasjon skal være bevilgningsstyrt, noe som kan innebære at det ikke gis full erstatning til de dyreeiere som rammes av pålegg om beitenekt, som er et svært inngripende forslag, som i praksis kan føre til at store deler av landbruket i rovdyrutsatte områder blir nedlagt.
Problemer med beitenekt og den dårlige håndhevingen av rådyrspolitikken fikk hele næringskomiteen en omfattende orientering om da vi besøkte Nord-Trøndelag nå nylig. Ved behandling av dyrevelferdsloven så støtter Høyre forslag om en merkeordning av katter og hunder som skulle utredes, og at en utredningsprosess burde ta høyde for at problemet med villkatter ikke er like stort over hele landet. Alternativ løsning kunne være at kommuner som er spesielt plaget av villkatter og identitetsløse hunder, skulle kunne få en hjemmel til å utarbeide en kommunal forskrift som medfører at katter og hundeeiere kan pålegge merking av disse. Jeg hadde satt pris på om statsråden kan si noe om hva som har skjedd på akkurat dette området. Takk.